pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til dagens episode av Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Odin Øsen her sammen med Magnus Nord. Og Odin, det vi skal diskutere i dag, det UDIR som har kommet med endringer i eksamensordningen på ungdomsskolen og videregående skole. Hva det UDIR har gjort av forandringer? UDIR har hatt ute en høring for litt siden som nesten gikk under radaren i en del kommuner, tror jeg, der de lurte på om det var lurt å fjerne forberedelsesdel til sentralt gitt skriftlig eksamen. Med den begrunnelsen om at de har fått tilbakemeldinger fra en del sensorer, om jeg ikke husker feil, om at sensorene opplever at her det en del ferdig produsert tekst. De opplever det som en del ferdig produsert tekst. Hun har forstått med at elever under forberedelsesdelen, der de får utlevert et hefte, i stort sett i hvert fall for oss i grunnskole, norsk og engelsk, og at de bruker da KI til å skrive forhånd som genererer en del tekster. Elever har jo lov til å ta med seg det de vil av tekster på eksamen, og dermed så betyr det at de kan ha med en del ferdig skrevne tekster knyttet til det som står i forberedelsesdelen, og da kan de jo risikere at de treffer på oppgaven. Og da leverer de kanskje det som deler av eller hele tekster som skrevet av KI i forberedelsesdagen før eksamen. Og da spurte de, bør vi fjerne forberedelsesdelen for å unngå at elever gjør dette, og for å unngå da at elever leverer tekster som ikke deres egne? Og nå, da i begynnelsen av november, så kom svaret. UDIR mener at det bør vi gjøre, og de fjernet forberedelsesdelen på sentralt gitt eksamen nå til våren 2025, for 10. trinn og oppøve, sånn kort fortalt. Og det betyr da at elever de får veta to døgn i forveien at du kommer opp i norsk, og så får de ikke noe hefte, og så står skolen fritt til om de skal bruke en dag eller to til å forberede seg til eksamen, men ingen får veta noen ting om hva de skal gjøre før de får oppgaven klokka 9 på eksamensdagen. Og det er jo da for så vidt endringen. Og så er de på... Ja. Men blir det ikke sånn da, Odin? Altså, eksamen, vel og bra, men elevene er jo først og fremst på skolen for å lære, og vi vet jo dette her med at man lærer veldig mye i denne forberedelsestiden. Så dette må jo være et grep som er noe man gjør for å møte kunstig intelligens, men som til syvende og sist kanskje vil føre til dårligere læring. I min verden så mener jo jeg det. Altså, jeg ga en tilbakemelding på vegne av Randaberg kommune ga en tilbakemelding på denne høringen, og vi var i utgangspunktet kritiske til det å fjerne forberedelsesdelen. Det ene er at vi ser at de elevene som gagner mest av å ha forberedelsesdel, det de elevene som nødvendigvis ikke er de mest ressurssterke elevene. Altså, det elever som skal trenge å få lest ting på forhånd, for hvis de skal lese større tekstmengder på eksamensdagen, så vil det være en egen hindring for de selv. Og det er jo også en av tingene med at, så glemte jeg å si innledningen, at UDIR endrer ikke eksamensoppgavene. Så eksamensoppgaven kommer i utgangspunktet til å se like ut sånn som man gjør når det er en forberedelsesdel. Så jeg er litt spent på å se nå til våren, om det betyr at elever da på eksamensdagen får større tekstmengder som de må forholde seg til til eksamen, eller om det er bare som eksamensoppgaven har vært de siste årene, at det er noen små, korte vedlegg selv til selve eksamensoppgaven. Men hvis de tar for gitt sånn som det har vært før, så er det jo det at det som har vært en del av forberedelsesmaterialet blir en aktiv del av eksamen. Og da er jeg litt spennbar, blir det delt ut det? For da vil elever med dysleksi, elever som er litt stresset på skolesituasjonen generelt, og synes eksamen er noe de har grudd seg til og vanskelig, og plutselig så må de da lese større tekstmengder før de skal begynne å skrive, det tror jeg ikke gagner noen av disse elevene. Og så har jeg stilt egentlig mest det største spørsmålet, og da mener jeg at det å forberede seg innenfor en gitt ramme,
vil hjelpe disse elevene til å både lære hvordan de skal forberede stoff og gjennomføre en oppgave, og samtidig øke tryggheten i selve situasjonen som de opplever. Den andre tingen er, og som jeg egentlig har kritisert mest UDIR sin ordning for, det at eleven får lov til å beholde anledning til å ta med seg ting på eksamen. For det har jo vært i årevis at til norsk og engelsk og del 2 i matematikk, så får jo elevene lov til å ha med seg det de har lyst til å ha med seg av materialet. Det kan være ting de har skrevet selv, det kan være bøker, det kan være oppslagsverk. I praksis betyr det at de også har tilgang til en del nettsteder med opplysninger og litt sånne ting, bare du ikke kan kommunisere med andre og så videre. Og dette har de lov til å bruke. Og selvfølgelig, hvis de har KI tilgjengelig og bruker KI til å lage en del forslag, som kan være ferdig produserte tekster i forhold til forberedelsesdel, så har de jo lov å ha med seg disse forslagene. Hadde du sagt at du har lov å bruke KI, eller du har lov til å forberede deg og bruke absolutt alt du vil i den forberedelsen, men du får ikke ta med deg noe på eksamensdagen. Det eneste du får lov å ha med deg på eksamensdagen, det er forberedelseshefte, kall det hva du vil, og eksamensoppgaven. Det er det du har lov å ha med deg. Kanskje ordlister, selvfølgelig. Det er jo teknisk installert maskin. Men da får vi ikke ta et klasseskille her da, fordi at både du og jeg har jo bærbare datamaskiner som er litt kraftigere enn gjennomsnittet, som vi kan kjøre språkmodeller lokalt på datamaskin uten internet. Jo, den skal jeg ta som nummer litt senere. Jeg vil bare ha ferdig denne tanken først om det du kan ta med. For hvis du ikke kan ta med ting, så kan du forberede deg godt, og med KI, eller en flink mor og far, eller et eller annet. Og så får du ikke ta det med, men du kan jo ha det i hovedet og huske det, og når du da kommer til selve eksamen, så stiller en relativt likt i forhold til hvordan bruker det en har forberedt inni seg. Nå som da forberedelsesdelen blir ikke tilgjengelig, så vil allikevel, og nå kommer det viktige, de ressurssterke elevene til å klare seg bedre. Simpelthen fordi de ofte har ressurssterke foreldre, og de har tilgang til KI dagene før eksamen. Og det betyr at de kan da lage, la oss kalle det hundrevis av KI-tekster knyttet til aktuell tematikk i hverdagen, som en med rimelighetens grad kan gjette at eksamensoppgaven i norsk og engelsk kommer til å handle om. Og da betyr det at siden du har lov å ha med disse hundrevis av pregenererte tekster, så kan det godt hende at en av de, eller to av de, treffer rimelig godt, og det er lett å søke opp den teksten i en digital verden på den minnepinnen du har med, eller på det som er lagret, eller det du har lov å ha, altså, du har lov å ta det med. Og da får du igjen en fordel til de elevene som har den typen ressurser og kan tenke på den måten. Og jeg er nesten provosert av det UDIR skriver som begrunnelse, og der skriver de at det har også tidligere vært mulig for elever å innhente tekster eller få hjelp på forberedelsesdagen til å produsere tekst som ikke viser deres egen kompetanse og inkluderer dette i eksamensbesvarelsen. Med KI er tekster skrevet av andre mer tilgjengelige og risikoen bla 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 øge. Det de skriver, det er at, ja, vi vet at folk har gjort det før, men det er bare de ressurssterke som har gjort det før, men nå kan alle, så nå må vi gjøre noe med det. Og det synes jeg i seg selv fortelle noe om hele systemet som jeg lar meg irritere over. Og så kommer vi til neste steg egentlig igjen da, at en elev som er litt mer interessert eller har denne ressurssterke foreldren eller tilfeldigvis har vært innom bloggen IKT og skole og lest siste artikkel som står der, der vil en jo kunne se at på en helt ordinær bærbar PC til en elev i videregående skole, så er det i dag mulig å installere et program som er gratis tilgjengelig, som laster ned en liten språkmodell som er gratis tilgjengelig. Den snakker ikke godt norsk, hverken bokmål eller nynorsk, men han er god på engelsk. Og jeg har testet dette med å hive inn siste års eksamen fra VG3 i norsk på studieforberedende. Og da bare hiver jeg inn oppgaven, og så ber jeg han på første forsøk, og så bruker jeg det som besvarelse, og så har jeg sendt det til venner av meg som er norsklærer i videregående skole, bare for å se om dette resultatet i seg selv hadde vært dugende. Og da sitter der altså en elev på en helt ordinær PC
uten tilgang til internett, og han har alt selv, og denne lille KI-en klarte fint å levere en tekst som var på 4-5 nivå på kortsvarsoppgaven, som var ikke så god på langsvarsoppgaven, men han sto, og han ville, hvis en elev var litt smart, så ville han eleven fått KI-en til å skrive, gjøre oppgaven litt bedre enn bare første utkastet. Og da sitter du også igjen med en situasjon at det UDIR burde vært redd for, er ikke elevenes tilgang til KI i forkant. De burde heller være nervøse for elevenes tilgang til KI underveis, under selve eksamen, spesielt i videregående skole, for der eier de fleste elever sin egen PC. Og det betyr at det begrenser hvordan fylkeskommunen kan ta kontroll over maskinen, sånn i det litt store bildet. Det nok mange av lytterne våre, og det som lurer på hva heter denne programvaren. Vi kan jo legge den ut i bioen til episoden, men du har vist meg den tidligere, og vi har snakket om den delvis tidligere. Ja, det finnes flere utgaver. Den som jeg brukte, dette eksempelet heter LM Studio, og det bare til å google det, og så finner du det programmet, og da får du anledning til å laste ned ting, og da brukte jeg laste ned Llama, sin, eller Meta sin Llama 3.1 8B Instruct Q4-utgaven, litt teknisk akkurat det der, ja, litt men det er lett tilgjengelig, og det er ingen problem. Så hiver du inn oppgaven på norsk med vedlegg, og så får du svaret på engelsk, siden du bør be han om å skrive på engelsk, for han skriver ikke godt på norsk, men da har du en helt fin besvarelse på engelsk, som du da skriver inn på norsk i det dokumentet du skriver i, og du står. I en av de andre episodene våre, Odin, så snakket du også om en språkmodell som du på en måte lastet inn en add-on på 2 GB i nettleseren. Ja. Som du på en måte kan ha nettleseren stående åpen da når du går inn, og så vil du ha nettleseren liggende i denne språkmodellen liggende i cachen på nettleseren. Ja, det funker også. Men akkurat de språkmodellene er så små at jeg har prøvd... De gir ikke gode svar på de eksamensoppgavene. Det må vi bare være helt ærlige om. Den kan hjelpe deg med rettskriving og sånn på engelsk, men ikke på norsk. Og han vil ikke løse oppgaver godt. Og som jeg skriver forstått om på bloggen, så lenge ordet drøft står i en oppgave, og den drøftingen er knyttet til situasjoner eller tekster som KI-en umulig kan ha trent på forhånd, så vil drøftingen bli dårlig. Men det er på en måte bare som første utkast. Hvis eleven er litt skarp i overvært, så skal ikke så mye til, så vil eleven selv kunne skjønne hva drøftingen bør handle om. Og det betyr på godt norsk eleven vil få masse hjelp under eksamen av KI. Og det er fint lite en kan gjøre for å stoppe det, annet enn å ha nitidig vakting oppi dette. Men mange skoler har jo nå investert i Safe Exam Browser, altså en nettleser som selve eksamensoppgaven skal løses i, og så er det ikke mulig, så vidt jeg husker, å klippe mellom lokal PC, at det blir stengt av lokal PC, og så er det jo bare i et nettvindu. Vil ikke denne teknologien stoppe muligheten da? Jo, men nå skal jeg gå til at jeg snakker litt sånn ut fra uvitenhet. Dette gjelder UH-sektoren. Jeg tror mange videregående skoler er på vei til å begynne å kjøpe, ja. Fylkeskommuner har begynt å kjøpe en self-exam-browser. Vi i Høyskolen og Høyskolen, vi har brukt den lenge. Ja, ja det jeg vet, og det er derfor jeg sier, ja, den kan løse det, men da får jo ikke, da må elevene skrive i Safe Exam Browser og ikke i Word. De får ikke tilgang til de verktøyene som de har i Word, og det betyr at det er en del elever som ikke får tilgang til verktøy de har rett til å bruke, for de må skrive i denne Safe Exam Browser-løsningen. Og så når de er ferdige, så laster de ned en PDF, og så er det den PDF-en de da må laste opp i UDIR sitt eksamenssystem. Og det også kan nok lage litt sånn kink, men ok, det er det nok da en del som bør gjøre. Men jeg tror det er en del fylkeskommuner som kommer til å oppleve at det lager en del tekniske utfordringer. Det er faktisk gale nok på UH-sektor. Jeg har vært med på et par sånne eksamener selv, og når en person eier sin egen maskin, så er det ikke sikkert at den utgaven av Safe Exam Browser klienten de trenger vil fungere på maskinen. Og da er det noe med hvem som er juridisk ansvarlig for at dette skal virke.
i den, i for at eleven skal kunne levere eksamensoppgaven sin i videregående skole. I UH-sektoren så er det litt tydeligere. Der er det studenten som er ansvarlig for å være i stand til å levere en eksamensoppgave. I videregående skole så tror jeg det er litt mer uklart. Det andre, eller siste, er jo også at det, da må de også finne en løsning på nettopp det med at elever har rett til å ha med seg egentlig det de vil på engelsk og norsk eksamen. Og da kan de selvfølgelig si ta det med i papirform, som er jo selvfølgelig lov å si at de får ikke tilgang til noen digitale samlinger på maskinen, for det er komplisert med en gang de fyrer opp Safe Exam Browser. Men ja, det er en løsning på denne utfordringen. Men da må de ta seg det bryet, og de må ta seg den kostnaden det er å ha dette programmet tilgjengelig, inkludert alle de tekniske utfordringene de får, den dagen alle elever skal virke med dette systemet. Når jeg tar på meg dysleksihatten min, så høres jo dette her ikke så bra ut, tenker jeg delvis. Som du sier at en elev har lært seg opp å bruke de verktøyene de er vane med å bruke i hverdagen, og så kommer de til en eksamenssetting der de må bruke helt andre verktøy, og mangler kanskje noen av verktøyene sine. Jeg blir redd for at du sier at jeg må lese enda mer tekst, kanskje, at noe av løsningen er å proppe på enda mer tekst som ekskluderer stadig flere elever, som du sier. Så jeg er jo urolig på vegne av de som trenger litt mer tid og litt ekstra hjelp til at dette kanskje er et skritt i feil retning. Ja, altså det kan lett bli det, og så kan det også føre til det som er selvfølgelig når det ikke er en enhetlig ordning for dette i landet. Hvis du da har en fylkeskommune som spenderer Safe Exam Browser, så har du et fylke som ikke gjør det. Og da risikerer du at du har da elever i det fylket som ikke gjør det, som fyrer opp KI-en sin i bakgrunnen og leverer besvarelser understøttet av KI. Ikke nødvendigvis at KI skriver det, men de har tilgang til en KI som kan gi dem tips og råd, og sånn kan du si dette bør du ha med, og litt sånne ting. Kontra de da som sitter låst i et system de knapt nok har brukt før, med en ordliste som de ikke kjenner, og måter å legge inn ting på som heller ikke fungerer sånn som de er vant med. Og det har også vært, nå ble jeg litt sånn, i hvert fall for grunnskole, det var jo en svær diskusjon en gang. Dette med at elever må jo ha lov til å sette inn bilder og greier og greier, og få opp i spalter og litt sånne ting. Altså hva som skal være teknisk mulig å gjøre under en eksamensbesvarelse i forhold til et dokument. Og det også må jo samsvare i forhold til det du er vant med, kontra det som også er mulig i det som ender opp med å bli eksamenssystemet. Og jeg har jo, sånn, tror jeg har sagt det høyt en gang, og jeg vil jo egentlig utfordre, eller jeg har gitt tilbakemelding til UDIR i forhold til grunnskole. Jeg savner jo at UDIR heller lager et ferdig eksamenssystem, der de bare gir oss en nettside, og når elevene skal opp til eksamen, så er det den nettsiden hele eksamen foregår. Og at dette blir da likt for hele landet, det blir veldig likt enkelt å holde orden på i forhold til brandmur og kontrollere tilgang til internett. Og da vet man at det er det vi forholder oss til, og det er lett å ha i testsider av sånt elever i løpet av 10. trinn. Kan ha vært inne og testet hvordan dette virker. Og samtidig så kan de da ha online skriveverktøy tilgjengelig i forhold til at dyslektikere har Into Words eller Lingit og Lingbright. Tilgjengelig under eksamen i nettleseren som de har hos oss nå. Så det er alltid mulig å finne en del løsninger på disse risikoene, men noen må ta et grep, og jeg tenker at UDIR bør ta det grepet, for det angår på en måte hele eksamensordningen oppi dette. Og så spør du meg hva jeg egentlig mener, så er det mer, jeg tenker at mye av dette viser jo at eksamensordningen begynner å gå ut på dato. Jeg mener han har gjort det en stund, men det går det an å være uenig om. Så intensjonen fra UDIR er overhengende sannsynlig da å få like vilkår for avvikling av eksamen for alle, og så har det kanskje gått i en retning som rett og slett at dette fører til det motsatte, hvis jeg tolker en slags oppsummering. Ja, det, og så tenker jeg også at UDIR skal ha klapp på skulderen for at de i mange år nå har innført forberedelsesdel til eksamen. At de har gått den retningen fra den gangen eksamen var bare møte opp og skriv, til det at det er en forberedelsesdel som lar elever, at det er en prosess i det å besvare en eksamensoppgave, som jeg mener er en god ting. Og nå, i stedet for å gå videre fremover, så rygger de bakover. Og det mener jeg også er en utfordring i møte med denne teknologien. Det er en veldig passiv måte å løse dette på. Bare reagere i stedet for å agere godt på dette.
Da går vi mot slutten av denne episoden. Hvis du skal oppsummere, Odin, så ville det være... Nei, jeg er jo frustrert over det Udyr egentlig holder på med nå. Altså, det at de tar vekk noe som for veldig mange elever har vært en positiv ting i møte med eksamen, mener jeg er en uting. Jeg hadde håpet at det gikk an å få løst dette på en bedre måte enn sånn som Udyr har valgt det nå. Dette er litt bare ryggmargsrefleks av noe som egentlig ikke fører til noe godt, tror jeg. Da sier vi takk for at du hørte på, og så høres vi ved neste anledning.